Velkommen til dag 7 her i Dublin. Vi har semifinaler i Heads Up-turneringen, og der møter Christian Sung Hansen, Simon André Solberg og Thomas Syversen møter Robert Einar Kaggerud. Det blir veldig spennende. I main event har vi spilt oss ned fra 1254 spillere til 498 som møtes til dag 2 i dag. Og der har vi Chris Jonassen, som chippy, med 320.900 chips. Du kan følge alt spill på poker.no, på våre sosiale medier og selvsagt på TV2 Sportskanalen. Vi ønsker alle spillere lykke til!